Vi inne fra Oslo Tinghus, hvor vi har hørt Gjermund Cappelen nå bli spurt ut av aktor Lars-Erik Alfheim om diverse innførsler og kontakt med Eirik Jensen i forbindelse med disse innførslene. Og Kaja Dyve Maling, du forsvarer jo Gjermund Cappelen her, og man har blant annet snakket om denne ene innførselen, hvor, eller den ene betalingen som Eirik Jensen ble dømt for, da, mottatt minst 90 000 av Gjermund Cappelen. Og Cappelen sier jo nå at det var en delbetaling hvor Jensen egentlig skulle få 200 000 for en innførsel på 400 kilo. Har han endret noe i sin forklaring her nå fra tingretten? Nei, det er ikke noe endring i det hele tatt fra tingretten. Cappelen har sagt hele tiden at avtalen med Jensen har vært at han skulle få 500 kroner per kilo. Og det han gjør her i retten, han sier at de 100 000 var halvparten, og det refererer seg til at hele innførselen totalt sett var 400 kilo. Da skulle Jensen ha 200 000, og når det da er denne meldingen med ja, 100 påmeldte møtte kun 90, så refererer den seg til en betaling på 100 000, og så sier han her utifra i langmannsretten at det vil jo da være halvparten av betalingen han skulle ha for det partiet. Så det er ikke noe endring i hans forklaring overhodet. Jon Kristian Elden, Jens forsvarer, mener at Cappelen ikke husker sine egne løgner. Hva vil du si til det? Ja, det mener jeg. Det er ikke noe dekning for å si det i det hele tatt. Her har forklaringen vært den samme hele veien, og det tror jeg Elden også er klar over.